Hei folkens, og velkommen til ny video her på min kanal, men det blir ikke noe sitt video i dag, ikke noen lurer på disse. Første juni-vlog, folkens, det er sjukt at det er faktisk det tredje året jeg lager juni-vlog. Jeg har fått en del nå i det siste som vi følger her på YouTube og sånt, og jeg tenkte, kanskje det er ikke så mange som har følt på kanalen min som vet hva Univlog er, men det er egentlig jeg kaller Univlog. Jeg har sett, jeg fikk liksom idé av det en Porsche YouTuber som har laget en del av det. Og da tenkte jeg, hvorfor ikke lage det også her på min kanal? Og det vil si at jeg bare vlogger, og så at jeg poster liksom vlogger litt oftere da i juni, egentlig, basically. Det er egentlig det. Univlog er egentlig at man skal vlogge hver dag, poste hver dag, men jeg tror ikke det hadde gjort for meg. Så da poster jeg liksom mer vlogger i juni, og i sommer så blir det en del vlogger i juni. Som sagt, kanskje, jeg står liksom i juni, kanskje jeg tenkte at jeg kan lage en Univlog hvor jeg sminker meg til sommer, liksom det. Og ja, dere skjønner, så i dag så er det da 1. juni, klokka er 10:57, jeg har vært oppe i en time nå, så jeg er på YouTube litt spesielt frokost og sånt. I dag er det en veldig sånn hektisk dag, fordi jeg har mye å gjøre i dag, fordi jeg må vaske badet, rydde badet, og så må jeg støvsuge leiligheten her, for i morgen sånn ettermiddag så får vi besøk. Sorry hvis dere hører lyd i bakgrunnen, vaskemaskinen er på, og det må bare stå på. Så jeg har liksom planer i dag om å rydde, vaske, bade og sånn, og så må jeg rydde og vaske rommet mitt i dag. Det passer perfekt hver dag til å rydde, fordi det er stygt vær i dag, vil jeg si. Det regner i dag. Så det passer perfekt til å rydde, vaske og sånt, synes jeg. Så jeg skal snart rydder på kjøkkenet, og så tar vi det her og der. I morgen får vi besøk, og jeg har en del ting å gjøre. Jeg må rydde en Q&A-vlog, kanskje jeg begynner å rydde denne vloggen her. Denne vloggen her, jeg bare sier at i morgen skal jeg ikke vlogge, fordi det blir veldig sånn kjedelig dag, vil jeg si. Og jeg kommer til å starte i morgen en ny vlogg, juni-vlogg nummer 2, fordi denne vloggen her kommer ut vel på sånn på tirsdag, tror jeg. Jeg vil bare si at jeg setter veldig stor pris på dere som liker mine vlogger. De fleste som følger på min kanal liker mest vlogger, og det setter jeg veldig stor pris på, fordi jeg liker selv å filme vlogger enn sitte min ferd her i det siste. For jeg kan følge med på hverdagen min. Men jeg kan si at fordi jeg bestemmer ikke så min forrige video, så skal jeg reise på fredag om 2 dager. Og jeg tenkte jeg skal lage 2 juni-vlogg ut av den reisen. Ja, jeg skal reise på fredag, og jeg må stå opp klokka 4, så i morgen må jeg legge meg 8. Jeg vet at hvis jeg legger, for jeg kan faktisk ikke legge meg 10, for da kommer jeg til å stå opp på 12, og det, da så jeg bare 4 timer, liksom, 3-4 timer. Så hvis jeg legger meg klokka 8, og kommer til å sove klokka 10, så går det fint for meg. Fordi jeg har lyst til å få litt søvn. Jeg må stå klokka 4, for jeg har lyst til å sminke meg, på grunn av jeg skal veldig mye ting på fredag. Mye ting i byen, så jeg må fikse meg, tenkte jeg. Så jeg reiser tredje, og kommer igjen 7. på ettermiddagen. Men nå er det ikke bare meg og mamma som reiser, så det er hele 5 reiser her, liksom. Eller, bror min, far min, pappa, mamma, pappa og bror min. Så hvis jeg reiser sammen, men som sagt, i morgen får vi søk fra torsdag til fredag, hvis det er liksom, ja, hvis jeg drar rundt noen visere. Det er derfor jeg vil stå litt tidligere, fordi, ja, sånn at jeg har liksom god tid. For det verste jeg vet når jeg skal reise, i hvert fall sånn tidlig, liksom, det er å stresse. Nei. Altså, jeg husker i 2019, ja, fordi 2019 var, ja, 2019, så, ja, så tok jeg også flyet veldig tidlig, rundt 1 time før. Og da stresset han i helvete, og da glemte jeg faktisk kameraet, og det må jeg faktisk glemme, men denne reisen så tror jeg jeg skal pakke mine alle
sånn kamerader, PC-lader og sånt. Så nå klokka 11.02, og jeg la ut en ny TikTok nå, og sminket meg som jeg har sminket meg det siste. Og så i dag så står selvfølgelig pakke, så jeg er mye oppe på agendaen innan til å gjøre, jeg står jo pakke, så det skal dere være med på. Jeg tenkte å filme også en vlogg ut da, eller en video ut på TikTok, sånn at folk vet at ikke vet, ta med meg. Jeg må også lage pakkeliste før jeg pakker, for det må jeg bare. Jeg må bare lage en liste på mobilen, hva jeg må gjøre på fra, det tror jeg er viktig. Men jeg tror vi snakkes etter jeg har vasket, ryddet, badet og vasket leiligheten her, og kjøkkenet ser ikke så ille ut, men dere skjønner. Nå er klokka rundt sånn, 17.55. Jeg tar bare litt preppestift og så bare ut på en bryn brow glue fra make-up. Jeg tenkte jeg finner noen sånn klær å pakke med meg, men jeg tar minst litt klærne. Hva slags klær jeg setter av meg. Jeg har pakket litt sånn, noen hyppige produkter og litt sminke, men jeg tror jeg skal vise dere snart, og jeg tror jeg må ta på meg studielyset, for det er så mørkt nå. Eller jo egentlig ikke, men det blir noe lys, og jeg vil ha litt mer lys. Jeg har skapet oppe for deg. Men nå så står jeg i det rommet. Rydde bare, tror jeg gjør det. For vi står og snakker på besøk, og da tenkte jeg, uansett vi snakker på besøk, det blir for andre. Gud for deg! Så dere bare rydde og støvsuger rommet her, for det føler jeg trengs. Eller støvsuger tre på det, for det er ikke så sykt lenge som jeg har gjort. Så rydde, det trenger jeg. Så nå har klokka blitt 1917. Og jeg tok bare rynset sånn at jeg kunne få liksom bedre lys, og så føler jeg at lyset er mye bedre i hvert fall. Bakgrunnen er så veldig fin. Så jeg rydder litt rommet, jeg må bare gjøre litt andre ting nå. Jeg tenkte å vise hva slags klær jeg tar av meg, hyperprodukter og sånne ting. Jeg tror det blir sånn fysiklippet. Jeg skal jo vise hva jeg pakker med meg. Jeg vil bare si at jeg har hva med håndbagasje, så jeg må liksom flytende på brukset. Det må være til en sånn pose, og jeg fikk faktisk plass til meste. Jeg tenkte jeg kan vise klærne først, sånn at vi har det over. Jeg må sjekke værmelding, kanskje. Fordi hver gang på reise, så sjekker jeg værmeldingen, sånn at jeg vet det, men jeg vet at det var sånn i 20 grader. Så fredag blir sånn 21 grader ute, og så ser jeg, hvor er det? Jeg må sjekke på Visar-appen når vi lander, liksom. For det er liksom trolurt å vite når man lander, sånn at jeg vet det. 10.25, så rundt 10:30 så lander vi. Så rundt 11 så blir det sånn 5. Så det blir varmt veldig klokka 2-tiden. Da er vi sannsynligvis best. Forhåpentligvis, da er jeg hans bestemoren min. Det verste jeg kan starte med, det er pysj, og da setter jeg meg en sånn pysj da fra en Sylfen gått bort med den her, men den er fra Kappal. Den liker jeg veldig å sove med, så den er veldig, veldig fin og søt. Her er genseren, så er det litt sånn buksa. Den har jeg i medium, sånne søte pandaer. Ja, så den har veldig sånne søte pandaer, så det er den pysjen jeg skal ta meg. For sikkerhets skyld så tar jeg meg bare en basic svart bikershort fra Gina. Den er veldig, ja, den er svart, det er ikke noe spesielt. Den har størrelsen tilrettelig smål, og den sitter perfekt, for jeg tenkte jeg skal ha meg en reserveskjort for sikkerhetsskjort, hvis jeg ikke finner, hvis den Sara-skjorten ikke passer på meg litt. Jeg skal kjøpe kjole på Sara, i dansk, og da for at jeg ikke finner kjole, så er det liksom, ja. Men jeg har også sånne shorts liker seg på kvelden også. Som sagt, så skal jeg ta med reservekjole. Den er fra Kropp, den kjøpte jeg faktisk i fjor sommer. Nå har jeg fått det sommer 1. juni. Det føles ikke som juni i det hele tatt. Det kjennes som vår. For det har regnet å være det da. Men uansett, den her, den er veldig sånn, ja, veldig fin. Jeg tror jeg har bildet på Instagram hvordan den ser ut i den. Så en liten reservesjon, men forsikrer at det ikke blåser, så har jeg meg en sånn bikershort under den. Så den er lang arma. Ja, så den skjonen tar jeg med meg. Så tar jeg med meg en sånn veldig business-short, eller sånn veldig pinta-short. Den er fra House, jeg har størrelse S, kjøpte også fjor. Den her kommer med sannsynlig til å skifte med hos bestemor min, og da er liksom greit. Bare ta en short, så den shorten her skal jeg ha på meg. Det er sånn veldig fin. Jeg skulle ønske kanskje det hadde også en sånn blazer, da det matcha, men da jeg kjøpte den så hadde det dessverre ikke det. Ja, men det går fint.
Ja, den här står i reisemål, den får man också ha med till shortsen. Det är Pull&Bear. Ja, Pull&Bear, den köpte för 3 år sedan, den var på klass, typ. Så heter Hugmy, så den är väldigt fin basic för den som ska reise med. Den är i störse, som sagt, small. Och Pull&Bear har väldigt fin basic också. Så står jag med denna t-skjorta här från Gina som en någon plats där nytt. Som har köpt för någon månad tillbaka. Så den är från Gina som bomullskjorta. För 20 köp så tror jag var en sån linskjorta, men det är egentligen bara bomull. Det bara känns som lin. Jag ser som lin. Den är large för jag var bestämt att den här skulle ha. Och den är väldigt, ja, den är väldigt fin sån oversized look. Så den här ska jag då ta med mig. Men den bomullskjorta här som är lite, ja, det ser väldigt gott färgen då, men det är liksom turkis färg. Nej, jag visste inte att det är lite så, ja, inte turkis färg kanske, men är pastellgrön och det är väldigt inne. Så den står i reise, men det tar lite, så var som 15 grader ute. Så ja, den har en störst smål, den är väldigt fin, syns jag. Väldigt fina armer. Och under den så står jag ha reise med som, vad heter det? Ola jacka, en sån från Gine som har kroppt, och den är väldigt fin till den. Och buksa jag ska reise med, det är disse vita, eller beige, jag ska ta på disse beige, ska jag säga. Beige buksa från Bershka som jag köpte i höst. Den älskar jag faktiskt, för det är släng och jag tänkte att det är grejt att ha lite släng buksa. Och skor ska jag reise med bara sån vita basic nice sko då. Så den här ska jag reise med, den har störst 36, och den buksa heter Fler, det har den inte på Bershka. Men Bershka har väldigt fina buksor, och i många år har jag varit väldigt glad i Bershka sina buksor. Och är inte och så ska jag självklart ta med mig undertøy också. Och väske, jag ska ha med en liten väske, och det är den här, den köpte jag i fjol sommar på Sinsi. Den är inte så bästa kvaliteten, men den lever fortsatt. Så det första jag har med är en liten gorillapod, sen när du är youtuber. Och vloggen så må det ha en gorilla. Jag har en sån svär, men vet du, den är inte något vits, den kan jag ta med när jag är på sommarferie. Så en liten sån är väldigt grej, den är från Jobi. Och så ska jag ta mig ett par solbriller, de är så från Gina, de köpte en nyligen. Så hur den ser ut till det. Visst är det färma på tid att ha det sett den. Och det är liksom en fin. Det är liksom väldigt fin in och alltså i förra jag var i Polen. Så hade jag inte solbrill och det andra, och nu hade jag, för jag fann inte, jag finner inte mina gamla Gina-solbrill, jag vet inte hur jag har blivit dem. Och så, sen du är jente, eller jenter, må ha mens. Där är bin, må jag ha med en sån forsikreskjul, så man inte blöder igenom. Och så, för forsikreskjul, så har jag med mina lesebriller eller briller, för om jag får väldigt vondt i hodet eller hodepinne, så må jag bruka billig med styrke egentligen, och så ska jag ta med mig en lommebok, den från Stradiva, fast jag ska shoppa på sig för det, Sara och sånt. Och nu på centret, ja, när runt klockan 11:30 så må jag ha köpa kaffe på Starbucks. Okej, så är det nu, jo förresten jag ska ta med mig, jag köpte några nya klutor på IKEA för några dagar sedan, och då ska jag ta med de här också, så det är nya rena klutor, så en ny vaska, och så tar jag med en reservhunkle. Okej, vi kan starta med kanske hudprodukter att ta med, för ja, det är någon hudprodukter att ta med. Så jag ska ta med tre hudprodukter. För rens kan jag köpa där nere, kommer jag att köpa, och jag vill köra smink och oljerens och sånt, så det köper jag där nere. Men för exempel essens från Cosrx må jag ha. Den här må jag ha, för den klarar sig att leva. Jag följer den här jordbörskrim i mina ar. Jag ska snart lägga ut, eller när den här kommer ut, så men som sist så har jag lagt in en TikTok om det produktet här. Och så må jag ha Elixir sin fotiskräm. Nyaktil. Den syns jag är väldigt, väldigt god. Det är en massa fuktighet och har gjort bara på min hud. Och skinnet här och ja, den fotiskräm jag har. Det är bara 30 ml, så tar jag så sykt mye plass, och en øyekrem jeg har vært veldig fornøyd med. Og det er CeraVe sin Air Repair Cream, den her. Så ja, resten av produkter, sånn fotiskrem. Jo, og så skal jeg ta med, så har jeg her Nakomi sin solkrem, så tok meg i sted. Og det her er mye, så det kommer til å holde. Så en sånn solkrem her, som fra Nakomi, den solkremen jeg brukte i hverdags nå. Og hvor mye milliliter er det? Ja,
Ikke mye til trevlingsyre, men ja, den her må ha solkrem også. Ja, og så kan vi starte med at jeg skal ta med en tyggis. Den tror jeg har bare beskattes. Tyggis, for hver gang jeg må fly, så må jeg tygge på noe, og det er beste, synes jeg, er faktisk tyggis. Så jeg skal ta med meg en liten tyggispakke. Jeg skal ta med en liten parfyme Deos, så jeg ikke kommer for deg å kjøpe ned, og sånn høvel og sånn, det kjøper jeg ned da. Og da, siste gang jeg reiste, så kjøpte jeg den her, før jeg skulle reise, Miss Porter sin toilet perfume. Og det lukter veldig sånn, veldig godt, så den her liker jeg veldig godt, og det er litt sånn litt igjen. Så den her skal jeg få brukt opp, tror jeg. Og til leppomade så er jeg veldig glad i den her, dette er litt sånn leppomade. Men den her skal jeg bruke sånn leppemaske på natten og på dagen, for å få litt mer fukt, og det lukter så godt, liksom. Og gjerne, og så skal vi ta med oss sminke, så skal vi ta med oss to kremblanser fra Make It Make Up. Jeg har egentlig filmet en video på de produktene her, men jeg tror det skal komme sløp av juni noe sånt. Så det er cream bronzer, den Desert Sand, den som er kald. Da liker jeg på først den kalde, og så den varme. Som ikke står noe farge for det, ja. Kjøpte det, så sto det ikke noe farge. Så ja, jeg kan se hva for forskjell. Og hvis jeg blander det, så får jeg veldig fin bronze. Ja, dere ser forskjell. Disse tar meg, og så tar jeg med meg Make It Make Up sin cheeky blush. Det har jeg altså gått bort. Strange of a Day står jeg har med, eller fargen. Den, altså, se hvor lite det er igjen. Men jeg skal kjøpe litt en annen. To krembronsere. Og så får jeg med det, så jeg ser hvilken krembronser det er. Og så må jeg ha med en håndkrem. Min favorithåndkrem jeg har fått ut den fra Web Body Shop. Og jeg fikk sånn at mamma har testet den, og bestemor og den siden, altså du sier at den lukter så godt, så dette er Pink Dreyfus håndkremen deres. Veldig, veldig god. Og det er bare 30 ml, veldig lite. Og maskara jeg skal ta med, det er Make It Make Up sin hva heter den? Wow Big Super Volume Maskara, veldig fin volum. Og jeg fikk, altså Anne testet den der, den når jeg var på fest. Og hun sa at den var dritgod, hosene er veldig fin, og ja, jeg har veldig lang vippe, så det er lengre, ja, veldig fin er vippe. Concealer, det er Make It Make Up sin Hydra Shape Concealer. Den her er veldig, veldig god i fargen Fair. Jeg gjør at den sitter litt under øynene og i ansiktet. Og da føler jeg den dekker litt mer, for hvis jeg først har på å blende, så føler den ikke dekker så sykt, men hvis jeg bare sitter 2-3 minutter, så dekker den veldig, veldig bra. Og den kom frem faktisk via anbefaling. Og jeg føler mange sa at den lekker når det lukker, men min har ikke lukket. Og så har jeg med Make It Make Up sin Brow Glue. Den elsker jeg på, ja, nå har jeg ikke på den på bryna, men den her liker jeg veldig, veldig godt. Den er veldig liten, og posen er veldig liten. Så den her, når jeg har brukt den opp, så kommer jeg til å kjøpe den, for den er så sexy god. Til gloss så skal jeg bare ta meg Make It Make Up sin Class Glassy Gloss i forrige Sugar Cookie. Nå ser jeg godt opp og har brukt litt og sliv i sminkebanden min, men den er så hyggelig den, eller farge. Og det kjenner ikke som en gloss, det kjenner liksom en pomade med farge. Det er ikke sånn klisset som vann, også er veldig fin. Men jeg blander seg veldig mye med min naturlig farge. Så hvis jeg spiser det, så er det bare touch up, fordi det ser ikke ut som jeg liksom liker å ha gått til vekt da, som dere skjønner. Og en primer, så skal jeg ta med meg glødende primer, for jeg elsker den her på sommer nå. Strawberry Milkshake, glød primer, har gått litt fort gjennom. Så er det lippe lipstick jeg tenkte jeg ta med meg, for eksempel altså på kvelden. Så jeg kan bare søke på søndag, så kommer jeg så slutt å ha på meg den her. Make It Make Up sin Ruddy Lips i Foreign Door. Den, hvis jeg liker den på Make It Make Up, så er det veldig lei meg da blir tom, for den det er sånn at jeg håper Make It Make Up gir ut, eller kommer mer, men er så bra. Og så har jeg en sånn stick concealer fra Make It Make Up Concealer & Care for en light. Den fargen funker, og jeg synes at den er litt sånn, ja, den er ikke veldig fint. Litt her, jeg vil dekke mine arr. Så det er liksom flytende produkter, som ikke flyter.
det er produktivt. Men den här sminkebongen här, den är från att jag fick i kalendern i sån i fjol. Ja, förra gången som jag blev med. Så det första, det är en sån case till beautyblender. För det ska ta mig en beautyblend. Två beautyblender. Bägge är från Make Mecca. En vippetang från återseende får du köpa den här. Bästa vippetangen faktiskt, syns jag. Så ska jag ta mig ögonskyggepalett. Det här fick jag av Mari i tur. Och min favoritpalett. Se. Oh, fint. Skick mig palett. Så den här får jag bara ta med mig faktiskt. Och så, jag ska också efter testa vissa kostvisar. Vilken kurs jag hade, det följer jag inte någon vits. Så är det Make Mecca sin Hello Pretty Powder Foundation i form av vanilja. Den här, den från Make Mecca. Jag fick Annette att köpa den. Och hon älskar den. I form av vanilja, väldigt fin pudder. Så hvis, den kommer, hvis jag har brukt den upp så kommer jag att köpa igen. I form av vanilja. I form av vanilja för den passar mig perfekt. Senere folkens, så skal jeg ta på selvbrud, så jeg kommer ikke se så jævlig bleik på kroppen, nei. Og så skal jeg ta meg det pudret her i Mercedes, jeg fikk jo påføre som under øynene og på T-sonen der. Jeg vil være ekstra matt. Jeg får den 01 Transparent. Det pudret må jeg få til å kjøpe i sommer snart, fordi min har snakket fått om, og jeg elsker det pudret her. Så skal jeg ta meg en bronzer. Lovely sin Deep Matte Face Bronzer for Cream Chocolate. Det lukter seg sjokolade, og den er den beste bronzer. Den er så god. Så skal jeg ta med meg en highlighter. Make Mecca sin Curtain Light Highlighter. For det er en bean tar. Så har jeg ikke laget en video på det, men den har ikke kommet til den da. Så en skikkelig fin highlighter i så fin blød. Ja, helst. Så skal jeg ta med meg en lip liner fra OV7 Lip Twister. Beste den. Den koster som den 30 kroner på normal. Og jeg føler den er veldig dårlig bruk. Og jeg får en very, very nude som jeg... Før det passer bra. Perfekt. Narsin, hva heter det? Soft Matte Complete Concealer. En sånn krokekonsiler. Jeg føler den varer lenge, ass. Føler jeg får alle bær, men den er så drøy i bruk. Og den lekte for mest av urene etter. Og så skal jeg ta en brynsbudder fra Make Mecca Brow Dew Powder. Den har jeg godt brukt, som dere ser. Hvertfall den her. Og jeg liker, den her liker jeg å ha. Og de her liker som blander litt. Så, ja. Og så skal jeg ta med en sånn Blow Tint. Paper, sånn hvis jeg vil få se på olje på den så jeg blir, så kan jeg bare ta sånn og bare bløte, eller ikke bløte, bare legge på huden, og den tar ikke vekk foundation eller noe sånt, og den her, den skal jeg kjøpe på Rossmann, så ja. Og så skal jeg ta meg toaster, vi ser hvordan det er, men jeg skal vaske de faktisk snart, fordi de toaster må vaske snart, fordi, ja, hvis det vaskes. Altså, ja. Jeg skal vise deg det meste jeg skal ha meg. Og det er liksom den her som jeg hadde på meg. Ha, tok på meg forrige. Forresten, hårbørste skal også ikke ha meg, eller tannbørste, eller tannkrem. På grunn av, ja, men jeg skal kjøpe den her, liksom. Så jeg tenkte egentlig å avslutte denne videoen her. Ja, det er sånn at jeg restet på grensen, så er det sånn. Så ta, jeg skal jo bruke de hukleprodukene i dag og i morgen, så ja. Du skal bare ta på maten med en sånn. Sminke og ja, ja det er sånn jeg synes jeg pakker det i baggen min og klare sånn, sjekker hvor i plass, og så skal jeg ta med PC-en min. Siden jeg så reiser og tenkte, vet du hva nå, tenkte jeg sånn med PC-en jeg kan ha, bare komme med, kanskje regere litt der nede også. Og da begynner jeg å regere på første med bolag liksom. Så nå er klokka, ja, 8, og jeg tenkte faktisk å begynne å regere forrige video. Og i morgen så var jeg redd denne videoen her, og etter jeg blir ferdig klippet til nevloggen, og så skal jeg vaske min post og beautyblendere. Så ja, tenker jeg. Så prøver jeg å legge meg før, eller rundt 10:30 liksom, sånn at jeg skal bli som i morgen rundt 7:30, siden jeg har lyst til å sove litt tidlig, sånn at jeg kan legge meg i morgen. Godt! Hopper du til videoen, ta stort tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen min, abonner. Like og kommenter under. Følg meg på Insta, for der skal jeg være med aktiv. Da snakkes vi.